Velkommen skal dere være til denne aftenen med litt musikk. Nei, det er ikke litt musikk. Thank you.
Tusen, tusen takk. Oi, jeg forstår en plan. Jeg er sikker for at jeg skal snakke. Test, test, test. Jeg husker en ny låt, satt av Woo. Test. Den heter Let a Jacket Satan. Thank you.
the Jason is close. And anyway, he's banned all the time the next few weeks. Tusen takk. En er låt fra første platta, Brotherhood Killings. Thank you.
Thomas Patterson. Ordina Sarov. Ta på med drum battle, vet du. Vi må slutte med drum battle. Det der går rett ut av repertoaret. Vi skal gjøre låt som heter Lonely Sounds, så du trenger ikke fikse trommene her, vet du, Gunnar. Du trenger ikke tromme for dette. Vi skal gjøre en ny låt som heter He's a Liar.
Chuck, dock som det ble liksom dimma i munntårene, Ova. Hva er det blitt? Dock som det ble liksom dimma i munntårene. Chuck. Ja, Thomas fikk plutselig veldig mye vokal. Mens min er fortsatt ganske dimma. Chuck. Yes. En må høre hva han sier, vet du. Yes. Vi tar en låt fra Uppers, Downers, Screamers and Howlers. Den heter And I Was Lonely. Ooh.
Ja, ja. Jag får svara blygtigheten här. Det var Animals Lonely. Och så vi får se om vi får i platta så ska vi ta oss en Shine. Shine? Alright. Friends in your home all the time, 'cause you got booze and drugs to run. You've been carrying on your own heavy load, and on your own you're going down. Störs men duett. Thank you.
Tusen hjertelig takk igjen. Tusen hjertelig takk. Nå skal vi ta en låt som går i H-dur. You are the night. Test, check, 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 check. You are the night. Den skal sende til Marit og Ronny. Just can't ever worry about it.
sei doch! Einen Abend Morten Martens, Thomas Patterson. Thank you. Good night and good luck. Kjøret vårt. Yes! Tusen takk.